Men ut i dag då, men det ska vi rätta på för senare. Ett relativt vanskligt, nämligen detta med USA skatter för egentligen om man vill föra eller inte. Skattekostnad på 81 000, ja, bestod av betalt, det var S3, 70 000, det var Anna, og USA-skatt, jeg var vant med det her nå, delta-symbolet, jeg har vært å bruke det, det fra matematikken, endring, delta står for endring, USA-skatt, 21 000, og så i fjor. Tusen, som da 81 000. Og på den endringen her var en IB på 100 000 gange 0,28, kanskje skriver litt her nå, er lik 28, og en UB på 175 000 gange 0,28 er lik, det bare sånn under punkt 40 000. Hva var det? 175, ja. Da står det stille. 49 000. Sånn. Sånn så det. Som er helt identisk med Anna. Den hårdgående har man en USA-skattefordel. Altså da at vi per hadde en USA-skattefordel og det tenker oss var kjøpt og så vi ned det, vi innser at vi ikke solgt for 400, den virkelige verdien av varelagret 375 000. Det vil si at vi skal med 25 000, men da kommer dere til fra skatter som det kan at vi får ikke skattemessig fradrag før vi realiserer tapet, og der så må vi beholde den skattemessige verdien inntil vi selger vare. Det er en negativ midlertidig forskjell på 7 000, og dermed en USA skattefordel på 7 000. Og hvis vi så vil den 81 000 her for at den betalte 35 000 tilbake til hvordan den beregnet, og så har den endring utsatt skatt på 56 000 og så har den 10 000 og den 56 000 får Berit USA skattefordel på 7 000 i minus, og så UB, samme som i start, 9 000, og 49 000, det 56 000 i sum. Det en sum på 56 000. Men vi skal når det forhold til snart, forhold til virkelig, det en nøyaktig lik. Men når det er resultatet grunnlaget betalt, så er det helt annerledes. For her er det forskjeller, forskjellig fra Anne og Anna. Men for Anna, skal bare ha litt, jeg kan ta vekk den her nå, skal vi ha plass til et selskap til jeg rett på. Altså regnskapsmessig, skattemessig
så hade vi en UB på 100 hektar bestående av ett driftsmiddel på 500 och 400. Det var IB:n där. Och UB bestod ju, den folk bara kikade på, den har vi sett på för, den bestod ju av två element, men den var 175. Så vi har på 75 i andra. Mens i B så startar vi en IB på minus på minus 25 och som för, och det ger en ändring på 200. Alltså minus 25 till minus 175. Det ger en ändring på 200. IB var 25. Fick vi minus. Det ger en ändring på 200. För i USA-skatt. Det är viktigt att få med sig. Alltså om vi hade 100 så har vi blivit uppgitt en USA-skatteform på 7000 som då det var och en reserve på 25. Vi har en betalbar skatt på 30. Där. För att vi har IB i en USA-skatteform IB. Det är lite viktigt att få på plats först, alltså vi har ett IB USA-skattefördel. Så är den balanseført. Ja, jag har lite tavla här, men jag kan alltså det som sker är ju att för Anna Ja. Resultat. I Anna, sant, så står vi med en USA-skattebalansen på 28. Så 100 med skattegjeld på 20. Auto 31.12. At midlertidig forskjell er 175. 28% av det er 49. Utgår den med 21 och mot alltså det ja, står från för. Vi måste prestera 21 som en ändring USA skatt här för att komma upp i 49. Det. Poängen med den är att starta med en USA skattefördel i balansen på 7. Alltså en IB på 7. För att vi har minus 25 på det var vi stod okej. För exempel ukurans. USA skatt att du känner liksom skillnaden i regler, sant? Massiv kostnadsföring. Det är realisation. Du får ett realiserat. Engelskmässig kostnadsföring. Ja, det är inte realisation, men det är på en måte en vurdering efter långtidsprincip. Sånt. Och gör ting. Och du kan gärna skriva ner tvålaget med 25. Det är kanske korrekt engelskmässigt, men du får inte skattemässigt fradrag det för du realiserar tapet och säljer den varan med tap på 25. Och
IB på 5 i forskjeller, en USA skattefordel på 7. Og så ved utgangen av året, som er det samme som for alle. Det vil si at vi her skal ha en UB på 49, og for å gå til å få en UB på 49, 56, og tilsvarende så vil endring USA skatt her være 56. Så skal årsresultat på alt. Andre år er balanseført USA skattefordel per inngående balanse. Ingen problem med gyldigheten av de tre sammenhengene. Det samme gjelder dersom vi har en balanseført USA skattefordel per utgående balanse. Det sentrale er balanseført. Da er det tri som vi kaller det. Da kan vi bygge opp årets skattekostnad. IB. Samme skattekostnad og samme dette når det gjelder forskjell mellom forventet skatt og virkelig skatt. Forskjellen ligger her. USA skatt og mindre forskjeller. USA skattefordel. USA skatt. Men så har vi et annet selskap som heter Katrine. Nøyaktig lik Berit med en forskjell at han har valgt å ikke balanseføre den utsatte skattefordelen. De har valgt den utsatte skattefordelen. Ja, jeg tror vi ja, i hvert fall tar vekk det her. Men hvis vi nå tenker selve til Berit, så har vi en fordel i balansen sin på 7. De har valgt å balanseføre den. Og så kan vi tenke oss at de har annen EK på 100. Ut per IB. Er ikke det? Det skal være logikk her. Nå, med eller uten H spiller ingen rolle. I helt lik. De kjører skygge seg på som er helt lik, nesten. Altså, de er helt lik, men Katrine er litt mer konsert. Hun ikke balanseføre den utsatte skattefordelen. Hun setter den til null. For hun setter nemlig et valg. Små setter eller ikke. Når det gjelder annen kapital, hva tror dere den er der? Fordi at hun ikke er vant til balanseføren. Sju mindre. Hvis vi tenker oss at en haug med andre på til sammen 1000, så vil vi bare 1000. Og konsekvensen mine, når jeg ikke har balansført dem, er at sum er 1 million akkurat. For da kan man gjøre 7. Enig? Måten den går ned med 7 på er at annen kapital er 7 lavere. Dette var altså store selskaper for det små selskaper av hver. Så er dette så enkelt at du bare klikker på en sånn selskaper så tar årsoppgjørsprogrammet seg av det i praksis. Men du må vite hva du gjør. Det helst også tilbake til, dersom du skal balanseføre en utsatt skattefordel,
så må du sannsynliggjøre at du får bruk for den. At du får brukt den. Hva sier man egentlig da? Hvordan kan du få brukt den uten skattefordelen? Hvor kommer overskudd senere? Slik at du får trekt den fra. Sant? At det tar for 475 i stedet for 500, taper 25, så får du brukt det tapet til å redusere betalbar skatt av overskudd fra selskapet for øvrig. Har dere hørt om skattemessig underskudd til framføring? Altså la oss si at hvis du går med 100 000 i underskudd skattemessig første året, og så har du overskudd på 150 skattemessig år etterpå, hva får du da? Hvor mye må du betale skatt av da i år 2? 50. Sant? For du kan trekke fra. En sånn skattemessig framføring, underskudd til framføring, medfører også en utsatt skattefordel. Ja, vi kommer tilbake til dette, men for du kan bruke den, for, den fordel du har, du kan redusere skatten senere år. Det sier seg selv at det er en fordel. Og full rett til, og da skal vi se litt på hva skjer med Katrine da. Det oppstår inngående eller utgående balansen. Som kjent, la oss ut skattefordel, og må la være å gjøre det. Det er ingen sånn regnskapslov for å kunne gjøre det. Det er tungt norsk, altså. Ikke er oppfylt. Det er rett og slett, men det er litt tungt da. Altså, som kjent kan små foretak la være og foretak må balansføre hvis de ikke kan sannsynliggjøre og gjøre seg nytte av fordelen. Kanskje ikke balansføre. Hvordan får Katrine se ut? Sammenheng 3 vil da skatten, for det her er ingenting. De får en endring USA skatt i fjor på kun 49, for de hadde jo null i IB. Sant? Mens Berit hadde jo en IB på minus 7, så var jo UB'en her. Nå får du en endring på 49. Og den får en skattekostnad som er 7 langt. Hvorfor da? Ja, vi skal komme tilbake til. I og med at USA skatte bare inngående er ikke balansført, er det null. Endring av USA skatt blir lik utgående balanse. Altså overgangen mellom virkelig skattekostnad og forventet skattekostnad, så må vi her trekke inn et nytt element i tillegg til permanente forskjeller av bom i fjor, så må vi ta endring i ikke balansført USA skattefordel på 7000. Det er også en forklaring. Vi skal forklare kostnaden ikke blir 81000, men 74000. Og er det 1000. Og 1926. Vi skal komme tilbake. Vi skal ta en oppsummering som gjør at det kanskje vil klare det, men vi skal bare bli ferdig med teksten her. Ja. Skattefordel, enten per inngående balanse eller utgående, må vi legge til linja i kursiv omfor for at sammenheng 1 skal gjelde. Vi må også hensyn til eventuelt endring i ikke utsatt skattefordel. Eller utsatt skattefordel. Vi ser i Katrine at årsresultatet tilsvarende er 7000 høyere i Katrine enn i Berit. I og med at Katrine da ikke hadde balansført en utsatt skattefordel. Og så ber det fram. Jeg tenkte vi tar betalt, men her har vi allerede artikken, eller notatet. Vi forutsetter nå at Berit og Katrine ble stiftet i fjor. Altså de er ett års historie. De ble stiftet i fjor. Med en resultat for skatt i fjor på 725000. Et resultat for skatt på 25000. En situasjon med USA skattefordel i fjor vil valg av balanseføring eller ikke medføre ulike skattekostnader og årsresultat som vises nedover.
situasjon med USA skattegjeld vil balansen være identiske. Mellom de to selskapene her, det var per i fjor, for i fjor. For ved utgangen av i år helt lik, for da har jo begge en USA skattegjeld. Og den en USA skattegjeld er en gjeldsforpliktelse som du må, en forpliktelse som du må balansføre. Men en USA skattefordel, der har du valg. Må vi ta hensyn til endring i ikke balansført USA skattefordel for sammenheng 1 skal gjelde, slik det framgår i oppstillingen overfor. Resultat for skatt på 725.000. Her bruker vi 28%. Dette jeg tror jeg illustrerer ganske godt dette der effekten. Hva dere skal i midtimen, så er dette sånn siste spørsmål, dette med USA skattefordel. Det ofte er sånn C-moment. Altså, det nå tenker jeg ikke C for hva, men jeg tenker på i turning så snakker man om A, B og C-moment. Jeg er ikke sikkert dere har hørt om det før da, men ja. Det er sånn det. Men altså, det var sånn som kan skille annen karaktermessig. Du kan si 203.000. Og det bedre er også 203.000. Men fordi at Katrine velger å ikke balansføre USA skattefordelen, så blir hennes skattekostnad 7.000 høyere, 210.000. Når det av resultat for skatt, betalbar skatt, så er den nøyaktig lik for begge selskap. De har et resultat for skatt på 725.000. Men fordi at de, altså her kommer dette med midlertidig forskjell, fordi at de her i 725.000 har kostnadsført nedskriving på varene på 25.000, som ikke er tillatt skattemessig. Det kjenner dere til, sant? 400.000 har kjøpt det for. Så skrev den ned med 25, det 375 regnskapsmessig. Den nedskrivningen tillates ikke skattemessig, for du må vente med å ta det tatt inntil du selv. En kostnadsføring på 25 her, som gjør at grunnlaget for betalbar skatt blir 750. Og da for Berit, det er nemlig skatten står av betalbar på 21, og en USA betalbar på 7.000. Katrine, så blir skattekostnaden 210.000 for at hun har valgt å ikke, eller gjøre en USA skattefordel. Da blir skattekostnaden 10 høyere. Hvis, og det i Berit, som 7.000 høyere enn i Katrine. Hvis vi nå ser vi prøvde å vise her, så skattefordel på 7.000, som gir annen kapital på 522.000. Lik årets resultat. Kompetensprinsippet, sant? Stiftet i fjor, eneste historikken er ett år. Før en USA skattefordel, så vil også bare glem det. Jeg tok et tilsvarende eksempel her, men her er et komplett eksempel. Og konsekvensen av det er at du får en dårligere innkapital. Det er jo fristende å gjøre det, og hovedregelen er at du skal balansføre, men du kan la være å gjøre det. Så i en tusen. Og dere skjønner, altså hvis de for å ta hva en vare har kjøpt inn for, det er litt viktig at dere har det her klart. Ja, og solgt for 375. Hvis vi tenker oss følge, jeg regner med at dere er med på den her da. Men
Hvis vi forløper her, 31.12.2013, hvis vi kjøper for 400, sant? Og så innser vi at per 31.12. så er virkelig verdi av den vara 375. Ok. Først i andre, ja, februar, selger for 375, som var virkelig verdien. Skjønner dere tidsbeløpet? Og det her er det eneste vi har gjort. Det her er ene, det kan godt si at det her er det eneste vi har gjort. Det, jeg har ikke skjedd enn akkurat det her nå, elendighet. Det her har tapt 25 kroner, eller 25 000. Resultat i 2013 før skatt. Det er 25. Det tar ned når må vi betale for kan vi si til, kan vi gå til skattekontoret og så ringe skattekontoret og så si at du hører på 25.000. Kanskje vi dere skal dekke 80%, vi skal ha 7.000 med dere. Nei, det går ikke. Men det jeg vil si er at når dere får det tapet neste år, når dere selger den varen og du kan vise på papiret at du har fått et tap på 25.000, så sier de ok, nå får du fra, men i form av at du får redusert overskudd på andre ting med 25.000. Men og det på en måte den fordelen når du setter barn, og da blir det overskudd på andre ting. Ført vi på at man skal tri hvis du kan sant i så ting usatt at det får det årsresultat på 18. Det så tok ikke å for den, så ble det da resultat på sjanse på 25. Det her. Men, og så på den, da står det inn her. Da vil jo Katrine ha 7000. Hvis dere går opp da. For da legger USA skatt igjen, som er også lik. Så det er kun da du behandler eller regnsmessig per IB som gjør at det blir forskjell. Så i det øyeblikket du får en USA skatt igjen, så er alle lik, for alle må balansføre USA skatt igjen. Mens i det øyeblikket du har en USA skattefordel, så har du og ulikheten her kun per 31.12.2000 og eller per for den gjør det, og den andre ikke gjør det. Hvis dere ser på dette senere også, så tror jeg det kjenner godt hva som er forskjellen også. Kun igjen en forskjell på det valget da vil annen inkapital være like i begge selskaper, men i det øyeblikket du har en USA skattefordel og har være forskjell 10
tilsvarende den ikke balansførte utsatt skatt for den eventuelt balansførte. Tilfeller der det har vært stor diskusjon mellom revisor og selskapet om hvorvidt man skal balansføre en utsatt skattefordel. Tenk til selskap da, som har gått med underskudd i 10 år og har et stort underskudd til framføring, 100 millioner underskudd til framføring, og så vil de gjerne balansføre da, den utsatte fordelen på 28 millioner, for vi skal jo gå. Men det er klart, når det har gått med 10 år med underskudd, så kan du begynne å tvile om noen gang får brukt den utsatt skattefordelen. I selskapet var involvert i og forsvart en utsatt skattefordel. Og så har revisor tatt forbehold og sier at nei, jeg er uenig. Men hvor ser en utsatt skattefordel da? Ja, nemlig. For eksempel fusjonert. Og så kan den kjøpe har ved fusjon så måtte du si bare slik underskudd til framføring. Men nok for ja, det ene selskap dem, og de avviklet hele graden skattefordel knyttet til kunne i prinsipp blitt kjøpt opp kjøpte det underskuddet og brukte det. Men tror du at du får 28% av, altså hvis akkumulerte underskuddet var 100 millioner, tror du at du ville få 28 millioner? Nei, for det nåverdien for du får kanskje ikke brukt den opp nå. Men kanskje om noen år. Ved fusjon. Ja. Men du får altså, du får kanskje 20 eller altså, du får ikke på for at det er jo en, ja. En annen måte er jo konsernbidrag. Hvis det er tatt selskap som har underskudd, så kan den få brukt den opp i form av konsernbidrag. Det var det jeg kommentert for i tilfellet der da. Men på at du får brukt en utsatt skattefordel da, hvis du går med underskudd. Verdi? Det litt på reglene. Har du svar på spørsmålet? Hva sier lovgivningen? Sant? Vurderingsreglene. Sant? For det er en eiendel. Så spørsmålet, hvor finner vi en eiendel? Hvor finner vi en utsatt skattefordel? Hvis du går inn i døra til selskapet, så ja, hei, hallo, jeg vil gjerne se en utsatt skattefordel. Kan finne en frem til meg. Et bord kan du finne, en PC og sånn, en bygg kan du finne frem. Hva svar i selskapet? Han sier at du kunne, det her kunne du spart deg for. Du kunne bare gått inn i Altinn. Eller du kunne gått inn i Altinn for det. For der ligger ligningspapirene. Utsatt skatt for den ligger jo i selvangivelsen, i ligningspapirene. Hva? En immateriell eiendel. Han er ikke materiell. Han er ikke å ta føle på. Den er bare papir. Så ser det sånn. Utsatt skatt for den er med under immateriell eiendeler i oppstillingsplanen for balansen. Hvis du kan slå på paragraf 6.2 i regnskapsloven, så står det utsatt skattefordel som en under immateriell eiendel. Ja, skal vi se på den da? Jeg tok av de fleste, er mange som mangler revisor håndbok nå? Men vi kan bli litt kjent, men jeg vil være at alle har fått den. Men kan det ta litt likevel. Hvis du på side det er ikke akslået. Nå tok jeg helt feil den. Ja, på side 6, 1006. Før oppstillingsplanen var bort. Den er kjent, sant? Ja. Så sier
skikkelig når alle har fått revisjonsbok. Hvis dere gjør det her, så finner dere en som heter resultatskatt. Den forløpig. Skal vi se. Altså hvis dere... overskrift over standarden vi har, og så det NRS app på side 1335. Og det 2-4 står det at det synliggjøre en skattepliktig inntekt gjennom inntjening i fremtidige år eller gjennom realistisk skattetilpasning som gjør det mulig å utnytte fordelen. Dette er en viktig forutsetning for balanseføring. Den er henvist til mange plasser, vi ser den er henvist til i mange selskapsforeninger. Synliggjøre at forbrukten, der står det fremtidige inntjening, inntjening i fremtidige år, så blir det 1338, 2-4 gjennom realistisk skattetilpasning konsernbidrag. Eller konsernbidrag. Så står det, men for små foretak gjelder et unntak som framgår med NRS 8. Jeg skal også komme tilbake med resten, men det i det viset på mål, som har innlatt balanseføring med utsatskattuell, selv om kraven til balanseføring er oppgitt. Altså, store foretak skal balanseføre, små foretak kan la være å gjøre det. Slik kan NRS benytte seg av, nemlig at lot være å balanseføre. Ja. Vi skal se litt blant kjent med revisors håndbok, men jeg tror vi må vente til alle har med seg den, slik at på mandagen eller neste gang kan alle da, er mange som ikke har kjøpt, er mange som ikke har fått tak i den enda, men i hvert fall som for eksempel i skattelov og ja. Det er ikke noe som er norske, som er norske. Ja, du vet, altså sånne som er festet, sånne som merker i marginen der, så, eller som stikker ut. Ja, sånne har lov å ha. Det er lov å skrive. For eksempel skrive NRS 8, NRS resultatskatt på den lappen som stikker ut. Du skal få lov å skrive og, altså du skal få lov å skrive hva som er inne på den lappen, for å si det sånn. Ja. Og, ja. Det er alt sånn, ja. Det er vitsig, altså. Hvis det bare er jo litt vanskelig. Nei, så det er ikke orden. I hvert fall her ved skolen. Alt de sier når det gjelder sånne ting, det er jo kan du bare da. Ja, for det har jo kontroll på selv. Nei da, så det er men ta vi kikker litt. Ja, vi skal komme tilbake. Og det sekundært er noe å henvise til god regnskapsskikk. Men det skal vi komme litt tilbake til da. Ja. Med utsatskatt. Men
utsatt skatt, og det er jo ganske enkelt ulikt tidspunkt for regnskapsmessig og skattemessig inntekts- og fradragsføring. I motsetning til permanent forskjeller, der forskjellen er permanent, altså den er ufravikelig, du får aldri trekk fra det. Men her er altså det tidspunktet som skal tidspunktet for inntekts- og kostnadsføring. Jeg vet ikke om dere har jo skatt, vet ikke hvor langt dere har kommet i selskapsbeskatning. I skatt mest personbeskatning, stemmer det? Og så skal dere ha selskapsbeskatning nå. Og, skal skattelegges og lage egen selvangivelse. Utgangspunktet for skattleggingen, det er årsregnskapet. Det er årsresultatet. Eller resultatet for skatten. Utgangspunktet er at i finansregnskapet, det gjelder også i skatteregnskapet. Så setter du på 150, vel, så da står i regnskapet en på besvaret, og den vil ha det visse unntak. Utgangspunktet for beregning av skattemessresultatet er som grunnlag, finansselskapet er grunnlag for den skatt skal betales. Tidligere som at finansselskapet periodisering skulle legges til grunn også skattemessig, så skatteloven ikke hadde særskilde bestemmelser. Den bestemmelsen var endret som følge av innføringen av IFRS. Det er bare, ja. Ja, det er bort fra noe. Det er ikke så viktig. Ja, men det som er viktig, det er realisasjonsprinsippet som gjelder. Realisasjon. Realisasjonsprinsippet er imidlertid ofte i samsvar med de periodiseringene som er lagt til grunn i finansregnskapet. Etter lov kan man likevel være oppmerksom på at det kan være forskjeller mellom skattemessig tidfesting og den periodiseringen som regnskapsreglene tilsier. Men hvis du ikke ser bort fra IFRS-regelen at alt som er gjort regnskapsmessig, periodiseringsmessig, gjelder også skattemessig. Og hva, det skal vi komme tilbake til, men hva er hovedregelen for når en vare er solgt? Jo, det at risiko og kontroll er brutto fra selger til kjøper. Ja, og så er blant annet kundefordringer. Har dere kanskje vært borti? Har dere vært borti en sjablongregel der? Ja, sant? Vi var nå i denne oppgaven til i dag. Du innså at du har gjort et elendig sak. Du har solgt en kunde som egentlig var konkurs, tapt 1 million. Grusomme greier. Mens du får ikke tatt det tapet skattemessig før du faktisk konstaterer at kundefordringen er tapt. Men du kan se sjablongregelen på 4, den prosentregelen, hvor du beregner, du har en formel i skatteloven. Dere har hørt om den, sant? Ja. Inntekts- og kostnadsføring er likevel knyttet til avskrivning. Det har dere sikkert sett mange ganger, den figuren som vi tror vi også hadde oppe siste gang. Ok, hvis du har en maskin på 1 million, og så er du nede i 0 etter 10 år. Nede i 0. Altså 1 million her. Jo, hvis det er sånn, altså kassa A, så vil du allerede første året kunne avskrive 9-700 med 30%. Og så går det. Og det er regnskapsmessig verdi, skattemessig verdi. For det er en avskrivning. Regnskapsmessig, skattemessig, avskrive inntil han går under 15.000, og da kan du kostnadsføre resten. Det er jo et beløp som ikke har vært indeksregulert, altså.